til den store kardemommefesten. Nå skal trikkeføreren sin i trom synge sangen om trikken. Vær så god. Her i kardemommeby, vi har det veldig godt. Her er ingen biler, men trikken har vi fått. Trikken heter Linn i en og går fra nord til sør. Og jeg er trikkestrømgutør. Vi kjører ut der hvert kvarter. Og her er plass til mange fler. Du går til kardemommeby. Stanser trikken for å snu. Og vil du kjøre meg tilbake, kan du bare gå opp her. Forbi jeg sitter plass på taket, det er fint i vakken. Og nå har alle kommet på. Og nå kan trikken våre gå. Billetten koster ingenting på den trikken her. Og alle passasjerer får en liten kake hver. Og trikken hører Skivisen, han er en vennlig mann. Som gjerne vil at alle er som han. Det går med full musikk og sang. Og ruten vår er ikke lang. Og alle liker trikken vår. Og alle synger når den går. Og hver sin år er en kake, bare ta en kake hver. Og vil du kjøre med tilbake, er det enda helt tilbake. Og reisen vår tar et minutt. Og nå må trikke turen slutt. Tusen takk, trikkefører Sivertsen. Nå skal Kamomilla synge og spille for oss. Vær så god. Veldig bra. For en nydelig sang, Kamomilla. Og nå skal papegøyen fra Amerika vise hvordan han havnet i kardemommeby. Vær så god. Papegøyen fra Amerika. Nå skal Tobias i tårnet synge sangen om været. Når det lakker i høst, og det blåser i fra øst, blir det regn og buskebær, både her og både der. Og i kardemommeby søker alle folkene, hvis de ikke har en lille paraply.
Nå når vinden står frøser, blir jeg straks i godt humør. For da er det lett å spå, for da pleier vi å få deilig sol og sommer her. Og jeg roper til det vær, hallo, hallo, nå blir det deilig sommervær. Kardemomme vil bo bort. Det mange fine og snille mennesker og politiske Stian passer på at alle har det bra, men det er noen røde det også. De heter Kester, Jesper og Jonathan. De har en løve. Løven sist opptår til Jesper. Det er skummelt og vondt. Der nå skal vi se hvordan det har det hjemme hos seg. Hvor buksa mi? Hvor skjorta mi? Hvor munnspillet med fire toner i? Hvor Jespers hatt? Hvor ditt badatt? Hvor pengene jeg hadde fire kroner i? Jeg sikker på jeg hadde den i går. Hvor senk og spann? Hvor spett og an? Hvor Kasper? Hvor Jesper? Hvor Jonathan? Hvor sol og bord? Hvor syd og nord? Hvor pengene de skal fra vår oldemor? Jeg sikker på jeg hadde den i fjor. Det er ikke mulig å finne noe i dette huset. Jeg lette overalt, men sokkene mine er borte. Det er sikkert den som har spist nok. Den har gjør sokkene mine. Altid når det er noe galt. Jeg tror du kan kjøre på løven. Det var i alle fall dårlig gjort av løven. Å vite av meg den store tåa. Det er kjølig det å miste en stor tå. Det var nok bare fordi løven var veldig sulten akkurat den dagen. Og det er ikke så godt det, å være sulten altså. Og forresten, det er snart, og skal vi ikke ha litt mat, det er snart natt, og vi har ikke hatt middag engang. Hvor vet du hvorfor det? Det er fordi at ingen vil lage maten. Jeg synes Jonathan kan gjøre det fordi han gjør aldri noen ting. Er det noe i tid å være røver da da, hvis man skal slite bestandig? Og forresten, jeg lagde loppskaus i går. Så får Jesper gjøre det. Det er urettferdig, altså får jeg spise mindre enn vi to til sammen. Jeg lager ikke maten. Alt er en sommertøyse! Ingen vil lage mat, og ingen gjør det. Ingen vil rydde opp, og ingen gjør det heller. Jeg skal si hva vi burde ha. Vi burde ha damemennesker i huset. Og jeg er en mennesker i årets husholderske. Så slapp vi å gjøre noen ting selv. Akkurat det burde vi ha. Men det er nok ingen som vil være her i huset hos oss. Kanskje vi kan røve? Det burde være en som var bra og stelle griser og løver. Og er flink til å holde orden i huset. Og en som kan lage god mat. Jeg tror jeg vet om en. Hvem da? Si det fort. Jo, vi røver Franken og Sofie til å være så utrolig bra til å lage mat og holde av dem. Det var en god tanke. Men hun er visst veldig sint. Hæ? Sint? Vi tre store røver er ikke det for damemennesket. Jeg har min nøkler til alle husene. Da drar vi i gårde. Vi lyser oss på sitt på tom og gisper ut og løve. Et damemenneske skal vi få, for det skal vi behøve. Og hun skal holde alle sammen, og lage mat og bære mat. Og nå skal vi gjøre så lite vi kan, både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, det skal vi andre greie det. Ho, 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 ho.
Og hun skal passe løven vår og ordne våre saker. Og hun skal plukke fårikål, og hun skal bake kaker. Og pusse sko for alle mann, og hogge ved og bære vann. Nå gjør ikke han gjøre så lite til han må det takke. Jeg skriver Jonathan. Ja, det skal vi andre greie. Ha, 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 ha. Hun bor i det huset der. Hva er det for en lyd vi hører? Det er bare frøken Sofie som snakker. Dere, hun legger i hengekøye. Så bra, da bare tar vi med hengekøya med frøken Sofie oppi. Hvor i all verdens her er her, var det forferdelig de rotete. Hvem er det som bor i dette rotehuset? Kjære frøken tante Sofie, det er oss det. Ja, så jeg kunne tenke meg det, jeg kom frem og hispe igjen. Vi må visst gjøre det. Jeg heter Kaspi! Hvis de kjenner deg. Det er akkurat sånn som deg. Neste. Jeg heter Jesper. Jeg var bedre. Og jeg heter Jonathan. Ja, så er det du som heter Jonathan. Kom frem og la meg få se på ørene dine. Det er mine egne ører. Og fy, så svarte det er. Det er flere år som du har vasket dem. Jonathan får skoene sine når han selv vil! Det oppdager jeg med en gang. Og hvordan og hvorfor har jeg kommet her i huset? Ja, du ser. Vi har lovet deg. Ja, så det synes dere er pent gjort. Pent eller ikke pent? Saken er at vi trenger noen til å selge huset vårt. Og som kan rydde og holde orden. Og en som kan lage god mat til oss. Og hva har dere selv tenkt å gjøre? Vi skal gjøre akkurat hva vi selv vil. Ja, så skal dere det. Ja, det skal vi. Det ser ut som et grisehus her. Hvis vi ser i andre siden. Hvor mange griser har dere der? Vi har bare én gris. En der og tre her, det blir fire. Hva er det hun mener? Hun mener oss. Det var det jeg sa, altså at hun var veldig sint. Det er vi som bestemmer her! Ja, det er det. Du som heter Jesper, kom hit. Du ser jo alt som ligger utover. Jeg ser det jeg vil se, og det er bra. Nå skal du rydde sammen alt dette treet, så legger du Kasper saker der, så legger du Jonathan saker her, så legger du ditt tøy der. Jeg kan ikke rydde, så skal du få lære det. Hvorfor kan ikke Jonathan gjøre det? Fordi han skal få noe annet å gjøre. Jonathan, kom hit! Jeg skal bare ut en tur. Du blir her, og nå skal du samle sammen av kopper og tallerkener og kniver og skjær, så skal du vaske opp. Hvorfor kan ikke hele Kasper gjøre det da? Fordi Kasper skal få noe annet å gjøre. Jeg gjør ikke annet enn jeg selv vil! Jo, det gjør du. Du skal hogge ved, du skal legge i ovnen. Du skal koke vann så Jonathan får vann til oppvasken. Han behøver ikke vann på at det er det! Jo, det behøver han. Og etterpå skal det koke mer vann, for det skal vi bruke til noe annet. Og fy av meg, her er det mye rot. Av støv og lort og fanteri og av søskammens god. Men jeg spør skal få henge i og gjøre det alt han kan. Og etterpå skal han ut og hjelpe Jonathan. Nei! Jo! Og Kasper han skal hogge ved og fy like drann. Og for vi skal komme til å bruke ganske mye vann. Og Jonathan skal vaske opp den saken, den er grei. Og etterpå skal alle sammen ut og vaske seg. Nei, nei! Jo! Og ørene til Jonathan er fylt med rusk og rask. Og Jesper snakker like dansk, og har en gudde vask. Og hvis han ikke vasker seg, skal det bli han en dans. Men skrubb og børste kommer jeg, og skrubb og nakken hans. Nei! Jo! Og røverne skal lære seg å henge ordentlig i, og ingen slipper unna før om kvelden klokka ni. Og ikke vil jeg vite at noen svarer meg. Og alle gjør som jeg har sagt, for det bestemmer jeg. Nei! Jo! Jeg skjønner ikke hva vi skal med alt dette varme vannet. Dere skal jo vaske dere. Det her har
her har dere et vaskefat. Jeg vil ikke vaske meg. Nei, nei, så får du ikke mat. Du kan ikke sitte ved bordet slik som du ser ut. Heldigvis ikke fatt. Ja, så la meg se hendene dine. La meg se nakken din. Ja, visst, det var det jeg tenkte. Vær så god og vask. Jonathan, har du ikke tenkt å vaske der? Vi kan vel ikke vaske oss alle på en gang. Jo, det kan dere. Å vaske seg, det er slettes ikke godt. Børsten er bestet, og vannet er så godt. Slik om børste og såpe vann er ikke noe for en røver mann. Gutter, kom hit, gutter. Se, det var bedre. Nå kan man se hva dere har gjort av. Og nå skal dere ta av dere støvler, strømper, og så skal dere vaske dere på bena mens jeg går inn i kjøkkenen og lager mat. Vi behøver vel ikke å vaske oss på beina for å sitte ved bordet? Hun hører ikke. Hun vil ikke høre. Dette er den dummeste den vi noen gang har øvet. Det var hun var veldig sint. Det var Kasper som fant på at vi skulle ha damemenneske husfatt. Men det var Jonathan som fant på at vi skulle røve. Det var ikke jeg som fant på frøken Tante Sofie. Nei, det var Kasper det. Ja, så var det vel det da. Jeg skulle ønske vi bare alene, jeg. Det skulle jeg også ha ønsket. Jeg tror vi hadde det mye bedre når hun ikke var her. Kanskje vi kan be henne være så snill og gå hjem igjen? Ja, det gjør vi. Da må en av dere gjøre det, for jeg tør ikke. Jeg skal ordne det. Kjære frøken Tante Sofie, kan du ikke være så snill og gå hjem igjen? Nei, når jeg først er her, så vil jeg være her. Hæ? Men det kan du ikke mene. Jo, det mener jeg. Åh, stakkars Bors. Vi må gjøre noen ting. Jeg vil heller bli arrestert politiet Sebastian. Enn å være det her med huset med henne. Noe må gjøres. Gutten, jeg tror jeg har et plan. Hva er planen? I natten når frøken Tante Sofie har sovet, blir røvet tennet tilbake. Til vi røvet tennet fra. Det var en veldig fin plan. Du er jammen lur. Å ja. Kasper og Jesper og Jonathan blir kvitt frøken Tante Sofie. Det blir veldig rotete hos menn. Men det var en helt greit. Hvis du vil vite mer om Kasper, Jesper og Jonathan, så kan du lese boken.